Hei, hei. I dag er det mandag, nå er klokka 6:15. Dette er min vlogg i dag. For jeg skal ha som vloggeke, så da skal jeg vlogge i dag i morgen, onsdag, torsdag, fredag. Kanskje lørdag det sånn. Nå har jeg ikke vært på badet, så nå skal jeg kle på meg. Og så filmer jeg den når jeg har kledd på meg. Da har jeg kledd på meg, jeg er på meg en kardigan, og så på meg minus t-skjorta mi, og så er jeg på meg noen bukser. Nå må jeg re opp senga mi, for den ser ikke ut. Sånn ser senga mi ut. Men nå ser den sånn ut. Ta-da! Nå er vel klokka snart 7, og da må jeg gå ikke mamma, for jeg pleier å vekke, for jeg er det som egentlig pleier på vekking. Så skal jeg gå og se på serier på TV. TV-tid. Jeg er trøtt. Det var kjempegøy, så skype med mesteparten i går og på lørdag. På lørdag så skype jeg i 4,5 timer. Fra 12 på kveld til 4:45. Det var veldig gøy, men nå skal jeg begynne å ha det der dagen der litt. At jeg begynner litt tidlig. Så jeg vet ikke helt om jeg kommer til å filme på skole i dag. Men jeg skal gjøre mitt beste. Ja, så jeg skal flytte og henge med meg i dag på en liten vlogg. Og i morgen så skal det henge med meg også sånn på morgen og sånt. Og etter skole og sånt så skal det være med på trening. Og litt sånt. Så håper jeg liker denne vloggen her. Så snakker jeg med dere når jeg skal ut av huset og gå til skole. For nå må jeg lage matpakke og sånt. Så skal jeg selge meg på TV. Så ses vi. Er det noen andre enn meg som synes faktisk at det er så jævlig gøy? Så var det ikke. Nei! Det blir lenge. Det er så kaldt ute i dag, at liksom, når jeg puster, så kommer det røyk ut av munnen min. Det er iskaldt ute, det føles jo som oktober, men det er jo bare september. Så der må jeg ta på meg, Kamil. Og helt siden 1. september her i Sandefjord, så har det bare regnet og vært iskaldt. Og ja. Beina mine er iskalde. Liksom. Jeg har på meg en sånn tynn bukse. For jeg trodde det skulle være sånn varmt i dag, liksom. Men nei, det var det ikke. Så nå er jeg altså på vei til skolen. Og dere skal få lov til å henge med meg i dag, altså, som jeg har sagt før. En vlogguke, det er helt nytt for meg. For jeg har sett andre sånne YouTuber som har gjort det. Som jeg liker veldig godt. Det er vel jeg som gjør det. Og så kommer det opp en sangvideo en av dagene. Jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg blir sånn kjempedilla på en sang. Og da føler jeg at jeg kan den så godt at jeg kan ha en sangvideo om det. Men ja, nå er jeg på vei til skolen, og det tar toppen en halv time eller noe. Jeg bor et stykke unnafor skolen. Så det tar sånn cirka en halv time eller noe. Så... Ja. Altså, jeg har det unike skapet på skolen. Vi har sånn veldig sånn forskjellige farger. Men mesteparten av de skapet, de er blåe. Men jeg har det eneste gule på vår rekke. Det er sånn kult. Men om jeg går, for nå kommer det litt folk. Når jeg går til skolen, så kan jeg se Color Line, altså båten som går til Sverige. For vi bor så sykt nærme. Der borte er båten. Nå er jeg ferdig, og jeg har vært på skole den første timen. Men fordi jeg jobber 2 ganger i uka, i stedet for å slippe skolen, på grunn av diagnosen min og at jeg hater å gå på skole og sånt. Så nå er jeg ferdig på jobb, og jobber på noe som heter Solvangssenter eller noe sånt.
Det er den første dagen min i dag. Og det var kjempegøy. Nå er jeg på vei hjem. Og nå er det faktisk litt varmere enn i dag tidlig. Så håper det her blir en sånn mer morsommere blogg enn deg. Så vi ses. For nå er det så masse biler som stirrer på meg. Ha det! Når jeg kommer hjem, så har jeg faktisk litt lekser. Men da skal dere få til å være med på. Da skal vi lekser, altså det er ikke så masse, og jeg har litt lett oppgave, og så skal jeg høre på musikk. For jeg greier ikke å gjøre lekser uten å høre på musikk. Er dere der nede? Jeg må ha sånn rytme i meg. Nå... Det er en sånn litt lang vei fra jobben, som jeg kaller det. Så jeg jobber på mandager og torsdager. Og vi slutter klokka 2. Eller jeg, en klassen slutter 1:15. Men jeg er jo ikke i klassen nå. Så da slutter jeg 2. Veldig deilig. Så... Oi, det var lyst. Ja. Jeg vet ikke helt på hva jeg skal gjøre når jeg kommer hjem, men... kanskje dere kan bli med meg på biblioteket? Eller noe? La det komme til. Ja, jeg bygger de. Så... Ja, jeg vet, jeg er ikke så veldig god på å vlogge, men... jeg liker det, men jeg er ikke så veldig god på det. Og jeg er noen... Ja, nå må jeg gå. Ha det! Gå, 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 gå. Veldig lav og god, veldig sykle. Med noen på unga sykler på skole. Så irriterende. Der bor jeg. Jeg må slutte altså. Leksetid. Jeg kom akkurat hjem. Og nå skal jeg leksene, fordi hvis jeg ikke gjør dem senere, så kommer jeg garantert til å glemme dem. Jeg har gloser til i morgen. Og så har jeg naturfag og norsk og matte. Herregud, så masse lekser! Kanskje jeg skal ta med deg ut i ettermiddag? Ja, glem det. Det skjer meg. Jeg vil ikke gjøre lekser. Dumme flue kom hei ut. Ja, ja. Lekser og musikk og boller og saft. Ja, ja. Ikke den verste dagen. Men hvilken sang? Si hei. Skal vi se. Med den da, og så tar vi den. Ferdig med engelsken. Altså, gloss nå da. He was for an hour with as I his day. Han var for på er med som jeg hans di. Jeg er sånn enkle, fordi jeg sliter veldig mye med engelsk. Da var det naturfag. Ferdig med naturfag. Skulle skrive notater av det jeg har lest. Litt kjedelig, men har jo musikk. Fint vær. Vet at du vil hjelpe. Måte og musikk. For hele meg. Jeg greier ikke den. Har noen hjelp meg? Hvorfor greier jeg ikke dette? Hjelp, jeg kan ikke alt det her! Da har jeg vært med leksene, både norsk, engelsk, matte og naturfag. Det er jeg veldig glad over. Altså, jeg pleier ikke å gjøre så mye på en hverdag, egentlig. Men jeg tenkte at jeg skulle spille ut Wii etterpå, så... Nå sitter jeg bare og hører på musikk. Det liker jeg. Og så etterpå så... Hva er det som ringer? Elida ringer. Her må nok nesten svare på, ja. Joseg er best. Han er min favoritt YouTuber akkurat nå. Og han er søt.
Ray Winston. It's got Ray Winston in it, and it's got Sir Anthony Hopkins. So it's quite... Well, yeah, I'm also very late, so I'm going to have to get ready now. I'll see you on the train. Bye. Look at the traffic lights. I'm about... Oh. My train goes at, like, fucking 10 minutes' time, my train leaves. We're about 10 minutes' drive away from the train station. This is cutting it very, very fine. Cool. This is laughing at me. Så det er det jeg holder på med. Snø på min stol, hørt Vidar bråker. Altså, i morgen så blir det mer sånn på mandagene, så pleier jeg sånn aldri å gjøre noe sånn spesielt. Mens på tirsdagene så gjør jeg en del. Nå er det Malena som ringer. Så får jeg vel ta det nå, da. Nå har jeg akkurat skypet med en fan. Og hun heter Malena. Og nå er jeg på kjøkkenet av en... Ja, jeg vet ikke hva jeg skal. Jo, jeg skulle... Fikk lyst til å gå ut. Men jeg kan... jeg kan ringe noen, så kan de spørre om jeg kan være med i videoen. Ja, akkurat nå så tenker jeg litt høyt. Men jeg kan ikke bestemme meg heller, fordi jeg vil liksom, jeg vil se på film, og jeg vil ut. Hva skal jeg gjøre? Jeg kan kanskje vise, jeg kan vise hamsteren min. Leif Harald. Det er det han heter, Leif Harald. Mamma som holdt på denne, og spør jeg. Leif Harald, hei gutten. Det er en del i kamster. Nå må jeg snart bytte på ham. Hei, gutten! Hei, gutten! Ikke gå inn og sove, gutt. Du sover så masse på dagen. Hei, kjøkken! Hei! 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 Ja da! Oi! Da tog du nå! Var det bra, gutten? Her er gutten vår. Leif Harald heter han. Velkommen, velkommen. Han er utrolig søt. Nå vet han i 2 år. Og de lever bare 2 år. Så nå er det ikke så lenge vi har han igjen, tenker jeg. Han har blitt veldig klønete. Så... Hei, hei, alle fans! Alfie Days! We're at Johnny's. Give us an outfit of the day, Alfie. That's it. Well done! There we go. That's where I got my clothes from. Jim Byrne has tie shoelaces. Jim Chapman! Go on, mate. I'm with Alfie. I'm going to get our tickets from a hotel. The Blue Hotel, to be specific, Joseph. The Blue Hotel. Joseph? It's that big sign that people advertise their stuff. What would you do if you saw your... Husplikter, ta oppvaskmaskinen. Drittkjedelig, men... Nå har jeg ikke gjort så veldig masse, men akkurat nå så skyper jeg med Kaja, og hun ville ikke bli med på videoen, så jeg fikk lov til å vise profilbildet hennes. Så... Der har dere Kaja. Det bildet tok jeg, bare at nå har Kaja redigert det. Det er veldig fint. Så det er jeg gjør for tiden akkurat nå. Hei, hei. Nå er jeg tilbake igjen. Jeg har ikke gjort så veldig masse. Har jeg skypet med en fan, så har jeg skypet med Kaja, som dere har sett. Og så har jeg lekt litt med lille søsteren min.
Så nå er klokka vel... Hvor masse er den? Ja, den er 7:30. Og da skal jeg egentlig bare se på TV, og så skal jeg legge meg. Jo, jeg skal blogge også, og så skal jeg legge ut den her. Så det var det jeg får lov fra denne vloggen her i dag, og så ses vi igjen i morgen tidlig. Så i morgen så kommer jeg til å gjøre mer gøy enn det jeg har gjort i dag, for i dag har jeg egentlig bare vært hjemme. Men i morgen så skal jeg opp på trening og sånt, så da kommer det til å bli litt mer variert vlogg. Så jeg håper dere likte denne her, så ses vi snart. Eller i morgen. Ha det!